Da går vi videre, vi nå. Litt rønne. Litt rønne. Du kan ta opp. Den loggen er usminket. Ikke gått inn med noe... Vi har mulighet til å ta ut noen loggpunkt og sånt, men det er ikke gjort. Det er jo simmen da, som vi eksporterer ifra. Det er jo krisehåndteringsverktøyet vårt, og det er veldig greit for oss i etterkant, når vi skal evaluere en sånn hendelse, å ha en usminket logg og se hva som skjedde, hvilke spørsmål som var aktuelle, av og til noen beslutningsprosesser. Bare før dere får ordet nå, så ser jeg at dere har jo sett at jeg har vært til politiet en god del flere ganger. Det ble faktisk en mare til meg. Ikke at det er noe farlig å snakke med politiet, det er hyggelige folk og alt det der, men med den jobben, funksjonen som jeg har, som da er stabsleder da under hendelser, så mistet jeg faktisk litt fokus av og til. Og brukt mye energi til å få rett og frem til politiet. Og den liaison-virksomheten, det har vi gjort noe med. Så nå sender vi en kommunalsjef opp dit, som har da god greie på beredskapen som vi har i kommunen, og har da beslutningsmyndighet. Hvis ikke den kommunalsjefen er på plass, så har vi da plukket ut brandsjefen, eller da varebrandsjefen, han Kjell Inge. Han er da tatt ut med navn. Da har vi to sider som vi kan ta. Og hvis ikke, så må jeg kanskje opp dit igjen. Fordi vi må ha noen som kjenner til organisasjonen og er klar til å ta avgjørelser over bordet som politiet trenger. Hvis ikke, så den liaison-virksomheten er viktig å trene litt renne på. Men nå er jeg spent på tilbakemeldingene fra dere. Nå har dere sett hvordan vi tenkte fra starten av. Vi har gått gjennom noen fallgruver. Nå har dere fått sett loggen. Så nå er dere innbyggere og har den muligheten til å si noe til meg, som jeg er litt spent på, om hvordan vi har håndtert hendelser utifra deres gruppesynspunkt. Så vær så god. Hvem har lyst først? Du er opp med Anja, så jeg. Vi begynner med den gruppa, den. Områdevarsling, det har vi. Vi har noe som heter Gemini-varsling, som da blir styrt av byingeniøren, så det har vi. Vi valgte å ikke bruke det varslingssystemet på det. Og for å si det sånn, Kristiansund mot Trondheim kommune i den aktuelle hendelsen, så kommer den vinden ganske overraskende på Trondheim. Sånn. De sendte ikke heller ut noe varsel. De gjorde heller ikke noe beredskapstiltak før vinden var den. Men det, ja. Et spørsmål til oppfølgingsspørsmål, for det er jo veldig viktig dette med informasjon til befolkningen. Er det slik at i Trondheim kommune så kan, sa du alle? Vil... Nei, ikke alle, i hvert fall ledelsen, men i hvert fall vannopptengning, så kan det bli en beskjed. Vannet blir stengt, og da er vi jo forberedt, sånn at vi slipper å komme hjem uten noen gang. Spørsmålet mitt er jo, er det slik at for eksempel i en bykommune, så kan man ha forhåndsinnlagte SMS-varslingsrutiner ved ekstraordinære hendelser? Jeg har ikke hørt om dette. Vi gjorde noe sånn i Longyearbyen, for der var det begrenset. Ja. Men altså, hvis du har snakket om store bysamfunn, så det er jo veldig interessant hvis det lar seg gjøre, hvis det er noen som vet at dette er teknisk økonomisk. Det er flere tjenester av det som... Hva sa du? Ja, det er flere tilfeller strømleverandører som har samme type tjenester. Ja, jeg er jo klar over det. Vi får jo det fra Nias her også. Ja. Du kan tvinge alle brukere av GSM-nett til å motta en melding.
Akkurat. Det var et spørsmål til den, du, hva? Nei, jeg vet, inni Geiranger så har jo det forutsmakling i forhold til situasjonen som er. Det går jo direkte ut, så vi logger oss inn på alle mobiltelefonene som er i området. Ja, det tar vi etterpå, men bare varslingen av den, så Kristiansund kommune har en sånn varsling. Vi har ikke så utarbeid som at vi kan gå inn på basestasjoner, for det er ikke veldig mange basestasjoner i Kristiansund. Så det er jo ikke noe sånn hensikt for oss, men vi tar et område, og vi kan ta gata. Et lite eksempel, så hadde vi en sånn bombehendelse. Da tok vi og gikk inn og sendte ut melding til de aktuelle gatene. Men som varsel for en hel befolkning, det gjorde vi ikke. Vi så ikke at det var nødvendig. Så da det var svar på det spørsmålet, så hadde dere sikkert mer. Kjempebra at man har en sånn logg, da. Man er bare i etterkant. Og at man kan stille opp med de ressursene som ble stilt opp med de samme situasjonene. Kjempebra. Ja. Har du en manuell logg du sluttfører alt i etter en hendelse, eller? Ja, vi... På så generelt som at strømmen går her. Når vi begynner å loggføre, så har vi opprettet en hendelse i SIM. Så det er en viss alvorlighetsgrad. Ja. Det var veldig greit. Men nå er dere innbyggere og fått sett, dere hadde kanskje noen kommentarer til barnehage og stengning av bruer og sånne ting, som innbyggere. Det er litt sånn ledende spørsmål, skulle vi ha kommunisert noe etter hendelsen, hvorfor vi gjorde ting? Ja. Som innbygger så er det en måte på hvor hardt du skal bygge deg. Altså, du bør jo på en måte ha det klart fordelen at det kommunen har foretrekt seg i en sånn situasjon i ut til beste velmening. Ja, Berit. Men altså, det at de stengte grunnen, og at det var første gangen. Men det var vel en hendelse på Sunnmøre, der det var noen biler som var tatt opp av en bru. Så derfor så passet det ikke selv godt å stenge brua når vi kom lenger nord, da. Ja, flaks. Ja. Altså, det kan jo være loggføringen som gjør det, men det savner noe liksom, informasjon imellom her, da. For eksempel står det at første brua, omsynsbrua, åpnet personbilen 1650. Det står ikke noe om bakgrunnen for hva den åpnet, for 20 minutter senere kommer det først en meteorologisk institutt sier at vind avtar fra ca. klokka 18. Og dette er jo da klokka 16.49. Det står ikke noe om kaffe, den vurderingen. Det er altså bakgrunnen for vurderingen om at den skulle åpne. Og alle andre bruer blir åpnet før man kommer med den informasjonen om at meteorologisk institutt har sagt at vind vil avta klokka 18. Ja. Men da er alle bruene allerede åpnet igjen. Ja, og det var jo... Kan du si, på bruen så ble de åpnet etter kunnskap fra mannskapet som var den, så de hadde da myndighet til å åpne opp når vinden var da liten nok til at de kunne kjøre over. Ja. Nei, det... Ja. Sånn ser du på Hormann Lange, der vi skal høre oss et lignende system, som heter CM. Og der er det på en måte ikke meningen å avdekke noe som helst, eller forklare hvorfor at avgjørelsen blir tatt, det er tiltak blir verksatt. Det er bare for å gå tilbake og se når det skjedde, og så videre, for å se om det ble gjort på riktig tidspunkt. Og så, i en debit for eksempel, så sitter du med de aktuelle aktørene som kan svare for
de enkelte punktene i loggen. Loggen skal holdes kort precis, og så det andre rapporter og så videre som kan være utfyllende på hvorfor det ble slik. Ja, det var noen som var inn på temaet at dere henne er jo da ikke beregnet for, kan du si, utenforstående. Det blir jo da innenfor, men når loggen er skrevet, så er jo det et dokument som da kan forventes å bli lest av andre. Det kan jo komme innsynsbegjæringer i hytt og pinne, og så, Men så har vi mulighet til å gå inn i loggen og skrive tilføyninger, og det blir jo da registrert som en tilføyning i loggen, men det har du mulighet til å gå tilbake på og for å klargjøre for eksempel sånne ting. Det kan du komme etterpå hva man gjorde, hva bakgrunnen man gjorde den vurderingen på. Hvis jeg blæser av broa, så må jeg gå tilbake til loggen. Hvorfor ble det broa nokka? For eksempel, du har mange muligheter, men vi får aldri gjort om hovedloggen. Så det kommer når vi skriver i tillegg til loggen, så blir det som en merknad. Og det er viktig å ha med seg, for vi kan ikke gjøre noe tull og fanteri med loggen. Så, ja. Nei, det blir litt sånn logg- og stabsteknisk da. Ja. Men jeg har vært fast installert på Ormelanga og vært med på en del øvelser der. Da. Og det som de er veldig flinke til der ute, sammen med 4S som var tidligere, og det er mye der nå, så har de da status. Ja. Slik at de står av statsmøte, og det er veldig hyppig. Det er det første altså situasjonsrapportering klokka 15.05, da. At dere ikke kanskje burde ha stoppet opp litt før, og så oppsummert alle ansvarsområdene, og hvor dere står hen, og hvor langt dere har kommet, og hvem distanse i forhold til arbeidsoppgaver. For da hadde det kanskje vært mye mer lettfattelig for dere i staden, og så hadde dere vært synliggjort og ansvarliggjort kanskje på en lettere måte. Da. Nå blir det masse sånn underpunkter, og det kan bli vanskelig å skanne gjennom loggen og se hvem gjør hva og i hvilken rekkefølge. Tidslinja der. For det er ganske tidskritisk, og dere trenger tida veldig rasjonelt da. Ikke helt på ned da. Det er tar imot all kunnskap, god kunnskap. Jeg tar de punktene, var det flere? Nei, jeg skulle bare si at hvis vi skulle tenke innbygger i Kristiansund, så hadde jeg vært så fornøyd at barnet mitt hadde sendt hjem klokka to, hvis de ikke hadde fått med meg meldinger. Nei. Ikke visste noen ting. Nei. Og barnet der kom til låste dører, da hadde jeg vært veldig misfornøyd. Ja. For jeg mener det at når du sender mitt barn til skole, så skal den skolen der ta vare på barnet, enten kjøre det hjem, trygge henne til foreldre, eller så skal foreldre komme hjem. Ja. Eller at barnet blir på skolen til du kommer hit. Ja. Og det var da kommunisert. Alle foreldre fikk en SMS. Det er alle foreldre på barneskolen. Ja, og ungdomsskolen også. Som en videregående, da... Nei. De har ikke vi kontroll over, vet du. Vi har ikke kontroll over det. Det har vi ikke. Men, ja. Så barnehavene og den biten henne, og den meldingen som gikk ut, den er jo tatt inn igjen fra Kristine Reitan. Oppfordring, det er da loggpunkt 40. Og det systemet vårt var veldig godt. Det fikk vi tilbakemelding på, men vi fikk også tilbakemeldinger på at den var for lang, meldingen, så den kom i 3 sms'er. Ja. Så klart. Men det var første gang vi prøvde på skikkelig alvor. Ja. Jeg har bare noen kommentarer til loggen. Jeg er litt usikker på hva vi skal starte på. Det er ubekreft og bekreft, og det er sånn teknisk. Ja. Men jeg ser også at det er noe som setter opp at det ikke er noe. Det er ingen melder, det er andre punkter som ikke har noen melder. Den som loggfører, det er ikke det samme som står som melder der. Nei. Det er hvem det er som har loggført punktet. Jeg tenker hvis du ser på punkt 78 her da, eller 79 for eksempel, hvem er det som har sagt at det ikke er, det er hvertfall loggført den. Hvem skal du loggføre hvis jeg ikke spør om det punktet? 79? La det stå bare at det er ikke noen melder der, men ja. Det er ingen indikasjoner. Alle disse punkter i øvelsen, er det en loggfører som dekker av? Nei, det, hen var det en 3-4 sykker.
som låg som satt centralt I som hempa sig på då på dem som var. Vi har faktiskt gjort om lite grann på det att de har en egen ID då att när du då loggförer för exempel ordföraren så har kommer den litt opp som ordfører, da kommer den på ID på, så den numrene kommer opp da. Så at vi får eget nummer på dem, så at vi vet hvem som har loggført det og det. Så... Jeg synes, ja, så det var litt sånn teknisk, jeg synes du hadde fått en sånn sikkrapp klokka 15 cirka. Ja. Det noe du bare kjørte en gang, eller? Vi har jo kjørt det flere ganger, men... Det var jo det som var så pokkeren med den hendelsen, at den hadde utskjedd den, jo. Men jeg tenkte klokka 13, det var gått ut et signal der til alle om at man skulle hente innen klokka 14, og så I en sikkerhet da. Det var et av de, kanskje nesten det eneste budskapet som faktisk ble sendt ut, var at barnehage og skole, skal hentes innen klokka 14, og sikkert så det ingen statusoppdatering på hvordan status I forhold til barnehage Ja, du kan jo se at vi fikk jo da løpende orientering av den personen som har ansvar for skole og barnehage I Kristiansund kommune, for hun sett da I staben, så vi fikk jo det over bordet. Men at vi kunne hatt mer utfyllende på sånne ting, det tror jeg helt sikkert. Samme kanskje med trafikkavvikling her, så er det en av de store kaosfaktorene her, trafikkavvikling, en statusrapport på hvordan trafikkavviklingen ser ut. Jeg tenker, hvis dere står og skal vurdere om vi skal stenge veiene et klokkeslett, la oss si halv fire da, som vi endte opp med, står det nå 1000 biler I kø et eller annet, hva tanken gjør vi med de hvis vi stenger veiene her nå? Ja. Nudde de rundt, hva gjør vi? På Nordsjøenbrua så ble de kjørende freivenn, altså rundt. Ja, de havna jo dit. Altså, nei, det var, men de største trafikale problemene var jo da løst før vinden kom. Så vi hadde jo flaks I det utgangspunktet. Så, eller at vi startet tidlig. Det jo viktig da, å si at okay, vi har kontroll på en situasjon. Ja, det jo et godt, det godt loggepunkt det, det. Så, men klart, jeg tror det har vært enklere for kommunen og håndtert dere hvis vi da har kanskje kommet I etterkant, etter vind. Men her skulle vi være proaktiv, og så skulle vi hadde jo veldig gode mål og mening med det vi gjorde. Vi startet og skyndte oss forsiktig, og så bygde det seg opp da. Men jeg tror kompleksiteten I det caset hen da som du kan regne med I en vanlig hendelse. Og jeg tror ikke at vi kommer til å gjøre neste oppgave feilfri heller. Men vi kan hende at vi blir litt bedre om senn, og at vi da har I hvert fall jobbet med temaet. Det det ja. Sånn, ja, det det. Så, men jeg tror vel at akkurat den der kommunikasjonen om stengning og barnehage og sånn, den skal I hvert fall finleses flere ganger før den går ut. Det har vi I hvert fall lært. Sesongen snart nå, det jo snart ettersiden. Ja, men det akkurat det. Men, tenk hvis dere ikke hadde hatt synk, altså da hadde dere ikke kunnet lært av det der helt enkelt. Nei. Det hadde blitt bare kaos. Ja, det har vært I det. Men så må vi jo se da ut ifra den boka her nå da. Som jeg viste henne I sted, så det jo egentlig en fin oppskrift på hvordan du gjør stabsarbeid. Og så at rollene kjent for dem som skal ha roller inn I det arbeidet. Og den har vi ikke brukt alt for mye tid på. Og det jo et arbeid som vi jobber med og kan bli bedre og bedre på. Så... Men det tar tid og så snu en hel organisasjon. Men klart får du sånne ting som vi I og for seg lykkes med, så setter du en god standard for andre. Og klart, jeg synes jo det var kjekt at politiet også skjønte alvoret I situasjonen, at de satt stab, eller LRS, og den
biten med å ha Telenor og ha strømleverandørene klar til å sette inn sine ressurser, det var veldig betryggende. Da hadde vi da på Åndalsnes så hadde vi et 35.000 kilowatts aggregat eller hva for noe som de kunne sette på hjul og kjøre innover til oss, og da var det gjennom 3 timer. Snakket med det, jeg rekner med at det er kjøretida, og de kunne få flere oppover. Og så klart, da skjønner du at du har ganske mange i ryggen når du setter i gang en sånn hendelse. Og så til sånn avslutningsvis da, så sier jeg det, og det sa jeg til han, det er justisministeren også, at alle hendelser på landjorda enn i Norge skjer i en kommune. Og de skriver jo så fint i festtaler og sånne ting at kommunale beredskapen er da en av den bærebjelken til den nasjonale beredskapen. Og det synes jeg vi skal huske på. At vi skal være stolte av det vi holder på med, og hva dere skal bli utdannet til. Og så hvem er vi igjen for? Det er viktig. Ta med det. Så da tror jeg går inn for landing. Og så... Det er bare å pushe politiet. Det er vel sånn da? Jeg synes det er veldig bra. Jeg synes du... Ja, jeg husker på det. Ja.